Ole Harald Svenning, du er avtroppende leder for Fagforbundet Ungdom. Dette er ditt andre landsmøte. Hva synes du så langt? Du, jeg synes at det var et kjempebra landsmøte. Vi startet jo ganske hardt ut, vi ungdommen, og fikk talerett for Kristina, og det var jo kjempebra. Og etter det så har jo egentlig bare landsmøtet tatt seg opp, både som med de gode diskusjonene som vi har, og jeg gleder meg veldig til fortsettelsen nå når vi skal begynne å diskutere politikken. Det blir veldig spennende. Hva blir det viktigste for deg på dette landsmøtet? Jeg tror det viktigste for meg er egentlig helheten i den politikken som vi kommer fram. Hvis du tenker på sånne spesifikke saker, så er jeg jo selvsagt opptatt av ungdomssaker, da blant annet studiefinansieringen en viktig sak. Hvordan vi skal kjempe fremover for at lærlingene skal få rett til å jobbe, og hvordan vi sammen som ett forbund skal stå noe frem i kampen når vi har fått det blå-blå regjering. Er det noe som har skjedd i løpet av de to første dagene her som har inspirert deg ekstra? Ja, faktisk så vil jeg egentlig si at åpningsseremonien. Fordi at det med de fanene som kom inn mens internasjonalen spilte, det var veldig inspirerende og en fantastisk åpning av landsmøtet. Så det virkelig satt i gang ting.